Skal se om det begynner å pipe, da. Der, ja. Da kan vi sikkert bare begynne, da, for klokka er ca. kvart over to nå, så det er vel sikkert nærme nok. Det vi skal gå gjennom i dag, det er et datasett for containerdata. Hvis noen av dere har vært inn på hjelpelæresida, så ligger det ute der en kort beskrivelse av det. Men jeg la det ut ganske nylig, da, så det er sikkert ingen som har sett det enda. Jeg har laget en del oppgaver som dere skal gjøre med ta datasettet her. Kan jeg se om jeg kan trikse dem opp. Den første oppgaven er at dere skal skrive en makro som fjerner oppføringen som er på tomretur, men uten å faktisk slette dem. Ta det med ro, dere skal få et eksempel av meg som dere kan endre på. Og da vil vi gjerne at de før sletting skal kopieres til et nytt ark, som kan kalles for tomretur. Og da kan dere bare bruke samme overskrifter som fra det eksisterende arket. Da. Dere kan se her. For da ser dere at kolonnen vi har jobbet med der, det er enhet-enhet-ID. Alt er manuelt lagt inn, da. Så der kan du se at det er veldig mange som går her på null. Så hvis du går langt nedover her, så ser du at etter hvert har begynt å legge inn alt mulig andre kommentarer. For det er fra det gamle systemet de brukte til disse containerdataene, der de la inn alt for hånd. Så derfor er det, hvis du ser langt nedover, så er det mye Øystein blant annet, en container-site. Ellers har dere en kolonne for når den ble åpnet, med det som mener når de startet lastingen til containeren. Og når det tidspunktet for full, det er når de var ferdig lastet og var klar for å bli sendt ut fra terminalen. Fra til, det forklarer vel egentlig seg selv. De som er merket med tomretur, de går tilbake igjen til fra destinasjonen uten noe innhold. Da. Containertype trenger ikke vi å bry oss med, for det er nesten ingen av dem som har lagt inn. Det går på størrelsen, men det er jo ikke så farlig. Og teamet åpner til full, den er også tom. Og det bringer oss til neste oppgave som dere også skal gjøre. Dere skal regne ut total tid fra container åpnes de er fulle, for det er jo ikke fullt ut. Da må dere skrive formelen som trengs for å regne ut tida der det er mulig. Dere formaterer celler til tid, og kopierer bare formelen nedover, slik som dere gjort tidligere. Og etterpå så kan dere sortere dataen etter teamet åpnet til full, sånn at de korteste tidene kommer øverst. Da kan jeg for så vidt demonstrere for dere. Jeg har laget, som dere ser her, et makroeksempel til dere, som går på den matvaretabellen som dere jobbet med i forrige obligg. Den er for å kopiere mat, og den meningen med makroen er at den skal kopiere alle matvarer som har under 100% spiselig del til et nytt ark. Det arket kan vi bare kalle for uspiselig, da. Deretter så skal han slette den raden fra totaloversikten. Mye det samme som det tanken at dere skal gjøre med containersettet. Kan jeg hoppe inn her nå, og så... Da ser dere tabellen, den samme som dere jobber med. Da har jeg laget makroen på forhånd. Da. Den ligger her, ferdig lagt inn. Da kan vi nå... Hvis du går nedover her, da, så ser du at jeg kjører en boolean som kan enten være satt til true eller false, som jeg setter true til å begynne med. Og så har jeg satt opp to variabler her, i og kopirad, der i begynner på 8, for det er jo den raden matvarene faktisk begynner på. Og kopirad, som jeg bare kalte for 2, det er egentlig kun fordi at de ville at de matvarene som kopieres til uspiselig, de skal begynne på rad 2. Sånn at det blir plass til overskriften her over. Da. Når du kommer lenger nedover. Da har jeg brukt en loop som kommer til å gå egentlig i praksis til muligens til levetid. Den går så lenge den datavariabelen som er angitt øverst er true. Da vil den fortsette å loope til evig tid.
Da ser du at jeg legger den verdien fra i, som da begynner på 8, og på kolonne nummer 3. Altså, hvordan blir det da? Der, ja. Den sjekker den spiselige delen. Så den legger det innholdet her da, det legger den inn i den variabelen. Etterpå så blir den sjekket. Så hvis spiselig enten er lavere enn det 99 eller lavere, alternativt 1 eller større, da kommer den til å i så fall kopiere ut raden, plusse på kopirad, sånn at neste matvare vil bli lagt på neste rad i uspiselig verket. Og her nede, den kommenterte vi akkurat nå da, den raden der vil slette raden etter at den er kopiert da, sånn at den blir fjernet fra det originale arket. Så blir telleren inkrementert. Og hvis i kommer helt ned til 1568, som er det nederste antallet matvarer for øyeblikket, før vi begynner å slette rader og sånn, da setter den data til false, så da stopper den loopen av seg selv. Så egentlig så er det ikke noe vits å sitte sånn her, for det kommer til å ta en halv evighet, så jeg kan bare gjøre sånn. Skal vi gå hit, og forhåpentligvis, som i sier tabbemøte nå, så skal det ligge her, ser dere her. Og da, nå er jo så overskriftene tatt med der, for de skulle egentlig vært kopiert fra det originale arket. Alt av spiselig del og referanse og alt. Men som dere ser, det her er jo spiselig del. Absolutt alle matvarene som er lagt hit nå, det er de som er uspiselige, skulle jeg si da. Nå ligger de jo forsovet her fortsatt, men om vi hadde kommentert ut, eller tatt opp igjen den her, så ville den da slette alle radene etterpå. Og den makron som vi tenker på til det containersettet nå, den kan bygges i praksis samme måten. Eneste at der kan du sette loopen til at hvis det som tilsvarer spiselig da, hvis den er tom, da kan du sette den booleanen til false. For at der vil du ha data nedover hele veien. Det var jo ikke tilfellet gjennom matvaretabellen, for der hadde du mye tomme felt som var innimellom feltene med data. Så hadde du satt opp noe slikt her, så ville den gått ned første rad, ville den gått ned, finner rett regner ikke jeg bare, ville den gått ned ja, hit sannsynligvis, og så ville den stoppe. Og det har ikke vært så veldig heldig. Gå tilbake her da. Utover det, så er det meningen at dere skal opprette to frekvenstabeller, sånn som dere har gjort tidligere. En der dere tar for avganger og ser hvilke avgangsdestinasjoner som er mest brukt da. Og en for ankomstene. Så vil vi også at dere skal vise frekvenstabellen fra forrige punkt i to stolpediagram. For da kan dere gjerne se om det er noen destinasjoner som er overrepresentert. Og hvis det eventuelt er det tilfellet, hvorfor er det det? Er det fordi at det er de største byene der det er størst sentraler for konteinerene, eller er det eventuelt store togstasjoner og sånne ting da? Det er sånn som dere kan reflektere på. Og ellers, det siste punkt. Lurte du noe på her? Oh, nei, sorry. Til slutt så ønsker vi at dere skal regne ut medianen og gjennomsnittet på time åpnet til full. Og dere skal helst da se vekk fra tomme cellene, men hvis dere har gjort sortert dataen etter time åpnet til full, så skal det være veldig enkelt. For da vil alle de tomme cellene der de ikke kunne regnes ut, de vil ligge nederst. Så da skal det ikke være noe problem å la være å ta dem med i beregninga da. Og ellers så... ja. Er det noe, for eksempel i makro, noe som dere eventuelt vil ha forklart nærmere som vanskelig, eller? Noen som... Sikkert laven. Hæ? Det er sikkert laven, ja. Eventuelt er det noe med datasetter som dere lurer på? Gå tilbake til bordet nå. Hæ? Ja. Den der i-en som i er lik 1568. Ja. Hvis du vil lage en del der, så vil du ikke ta den inn, da. Nei. Dynamisk? Dynamisk, ja. Som sagt da, på det datasettet her, så går det an å sette den dynamisk, for der så skulle du jo sjekke om det var på tom... sjekke om det var på tom retur. Så...
Da det egentlig bare å legge inn. Alle vil jo ha en ID for eksempel her nå. Du kan egentlig bare legge inn at den skal sjekke her. Og så lenge den ikke er tom, da vil den fortsette å gå. For alle har en ID uansett da. Lær om det er lagt inn manuelt, de har rare ID og sånt, så alle har en eller annen ID da. Da vil det bli dynamisk, for her tror jeg at det er over 50.000, så hvis du sletter 4.000 da, ser på tom retur, så sitter du plutselig igjen med bare 47.000 noe. Og det kan godt hende det er mulig å gjøre noe lignende på den her, men da må du vel i utgangspunktet kjøre en annen makro først. Det kunne vært gjort, og da som hadde gått over her nå og sjekket egentlig det feltet her da etter tomdata, og alle plassene tomdata her, så ville den slette hele radet rett og slett, sånn at du alltid ville i hvert fall hatt noe informasjon i den kolonnen her. Så hvis du har slettet dem tomme der først, da kunne du gjort en tilsvarende løsning der da. Så i stedet for i koden da å sjekke om den er lik 1568, så kunne du satt i stedet for å sjekke i da, så kunne du sjekke da cells, og så blir det vel ja, i og så 1, så måtte du gjort sånn da, for da sjekker du den raden om den er tom, for da vil den jo gå hele veien nedover, for i fortsetter bare nedover på akkurat samme måten som han gjorde i utgangspunktet da. Men da må du i så fall først gjøre det. Noen andre har noen spørsmål? Ja. Det var tanken, det er derfor jeg laget til eksempelet, fordi at jeg vet at det er mange skis har hatt programmering. Og derfor så lager jeg den der, for den kan med ganske små endringer, så kan den gjøres til å fungere som det første punktet i oppgavesettet da. Og hvis dere eventuelt har problemer, så er jeg jo i laben her, så jeg kommer til å gå rundt. Nå er tanken jo at dere skal jobbe i, jeg kan til cirka nok maskiner da, men vi er jo på 75, så er det ikke så mye maskiner tilgjengelig. Så dere kan helst egentlig jobbe i hvert fall to og to. Sånn at dere slipper å gå tom for maskiner. Så hvis du eventuelt sitter med meg, Kristin, så har hun hatt det kurseret. Så kan jeg nå huske. Så. Ja. Hæ? Ja, vi er oppsatt på rommet, men det er ikke så mange maskiner totalt, hva jeg tenkte på. For vi har som sagt kun 75. Å nei, altså, hallo, han trenger vi ikke tenke på. Altså, det er våres maskiner, så det er selvfølgelig. Eller skjønne at det datasettet her, det er som sagt manuelt registrerte data. Og det tilsvarer det systemet her, da. Det er det jeg hentet ut fra, men det er på en måte gamle data fra det systemet der, da. Som bare det bestemmes for å bli lastet, da. Da ser dere containernummeren. Jeg føler vanligvis egentlig den... den standarden der, de to bokstaver og fire tall da. Da går det sant å gå inn på de spesifikke for å få se informasjon for de enkelte containerene her da. Så det er jo tilsvarende, men det er jo hakket mer avansert da, så det er lettere å se hvor den faktisk er hen til på et tidspunkt. Hvis det eventuelt er noen andre som lurer på noe, så kan vi sikkert bare bevege oss ned i laben, faktisk, for å jobbe med setet. Hæ? Nei, faen. Ja, der sier du noe. Nei, det var litt tabbe da. Nei, jeg mener andre på etterpå. Jeg har tagget andre rett, mener jeg på. Jeg har tagget andre rett i hvert fall da. Så det er i hvert fall 50% da. Ja. Jeg får logge min endre det da, og så da finner dere på, hvis dere går på labben nå, så søker bare opp IB120 på Google, hvis dere ikke husker lenka, så er det den første artikkelen som ligger på hjelpelæresiden i 120 da. Ja. Ups.
Nej, jag ska få gjort. Jag ska kunna ordna chatt bara. Nej då, ska vi ordna det då. Sånn. Så. Ja, det kan han.